Ja, for oss som jobber med Volvo, så det all hovedsak den nye Volvo XC90, som har vært trekkplaster under de dagene her. Ja, det en helt ny modell. En bil som som vi lanserte for cirka 2 måneder siden. Hvor Volvo har utviklet bilen helt fra bunn. Den bygger ikke på noen gammel modell. Den teknologien som den bilen representerer kommer til å komme i alle fremtidige Volvo-modeller de neste 4 årene. Dette er Mercedes-Benz C-klasse. Det er i stasjonsvognutførelse, den som står der. Det er en ganske ny bil, den kom i 2015. Leveres både som sedan, stasjonsvogn, og den kommer også nå i kupé i slutten av dette året. Du har motoralternativet fra 115 diesel og helt opp til en 510 hesters bensin hvis du vil ha det. Så du har egentlig et veldig stort spenn både i motor og utstyr på bilen. En fantastisk fin bil å kjøre, så alle bør komme og oppleve den. Åh, Bertil! Det er lustig!